Som jeg nevnte i mitt innlegg i salen, så introduserer vi nå tre nye program rettet mot teknologiutvikling fra tidlig fase til markedsnær teknologi- og demonstrasjonsfase. Det er viktig for oss å kunne fange opp ideer fra når forskningen, og da dermed også forskningsrådet har gjort sitt, til ideen er klar for pilotering, enten av komplette løsninger eller av enkeltkomponenter. Det er et område som er ryddet opp og dekket av en del av ESA sitt eller EU sitt konkurranseregulativ, og vår notifisering har en ryddig avklaring i forhold til de mulighetene som ligger i å ta ut teknisk risiko før den finansielle. Før den finansielle eksponeringen blir for stor. Så går vi videre i det som er presentert som om fra noe av, så er Enova også en bank. Og jeg da kan jo her love statsråden at vi ikke har giring på den kapitalen her, så vi skal ikke eksponere oss for helt ustoppelig med risiko. Men det som er her, at vi kan støtte mer av en større andel av de kostnadene som er å ta det fra en pilot opp til en demonstrasjon. Så en større andel. Og så er akkurat inne i den fasen, så er det da et, kan det bli en vanvittig suksess, eller en fiasko? Og som vi har snakket om før i dag, vi skal ta vare på fiaskoa nå, for de gir lærdom og kunnskap. Blir det en suksess, så lager vi en avtale hvor vi får tilbakebetalt statsstøtten. Blir det en fiasko, så gjøres statsstøtten, altså det lånet, om til en investeringsstøtte, og vi har vært med på å ta den risikoen som vi skal ta som virkemiddel. Så her har vi innrettet oss sånn at vi unngår å gi prosjekter en sånn superkompensasjon hvis man lykkes. I de siste fasene har vi vært med et program før. Der spisser vi oss litt mot den fasen hvor den demonstrerte teknologien skal ha sin spede start sammen med markedsaktørene som sånn. Det var det teknologiprogrammet. Transportsida er jo da noe som ligger i fortsettelsen av det arbeidet med transport, hvor vi støtter kjøp av kjøretøy, nullutslippskjøretøy. Det til, og da må jeg undersøke, til næringslivet. Og da er det en litt viktig nyanse, for vi er vel også der at ting tyder på at incitamentene for privatbil og personbiltransport er velfungerende. Vi har jo et betydelig antall private biler her, og vi har en ladeinfrastruktur på plass. Nå går vi et steg lenger på næringstransporten, og så gjenstår det noen tekniske avklaringer for å være klokkeklar på hvilken klasse kjøretøy vi skal støtte. Men vi ønsker å se flere nullutslippskjøretøy på næringstransport, altså den delen av transportområdet som representerer en betydelig andel av klimagassutslippene våre. Så det er for å få momentet der i markedet, og samtidig så ønsker vi å balansere det med utbygging av infrastruktur som følger den flåten av kjøretøy som etter hvert vil være i markedet. Så det er de to tingene vi går ut med i disse dager. Så bra, da tenker vi først gir ordet til ministeren. Først og fremst så vil jeg jo få lov å takke Enova for måten man nå har respondert på den nye avtalen som Olje- og energidepartementet har inngått med Enova for de neste fire årene. Der sier vi at vi skal ha et tredelt oppdrag. Vi skal ha fokus på kutt av klimagassutslipp. Vi skal ha fokus på forsyningssikkerhet i energisystemet vårt. Og vi skal drive med tilskudd knyttet til teknologiutvikling som på sikt kan bidra til store klimagassutslippskutt. Og med de programmene som nå blir lansert, så følger man opp dette, tar på alvor dette fokuset på teknologi, teknologiutvikling, som er helt avgjørende for at vi skal lykkes i både å nå våre mål etter Parisavtalen i 2030 og det langsiktige målet om lavutslippssamfunnet i 2050. Så er det spennende at man satser såpass mye på næringstransport. Det er, som jeg sa i talen min i dag, et viktig område å jobbe på, fordi transport utgjør en såpass stor del av ikke-kvotepliktig sektor, der vi
må ta store kutt, skal vi nå de målene som er satt etter Parisavtalen. Så forløpig, vel levert, og så må vi bare heie fram de gode prosjektene, de gode teknologiutviklingsprosjektene, for at vi skal kunne nå disse målene i fellesskap. Så jeg ønsker Enova lykke til med sitt arbeid, og så er det alltid viktig å ha fokus på at det er næringsaktørene, idealisterne der ute med de gode ideene, som virkelig trenger å bli heiest på. Det. Takk til deg.